Ja, fru Bergerud, først og fremst gratulerer. Tusen takk for det. Ja, det har jo vært en hektisk uke. Ja, det har det vært, det må jeg si, men det har vært en virkelig, det har vært oppkvikkende grunn dette å kunne vinne så mange penger. Ja, hvor mye var det vant? Det var 800 og, ja, 800.000, da har jeg begynt å bli sånn at jeg legger ikke merke til penger lenger, altså jeg bare har dem. Hva var det første du gjorde efter at du fikk videre prisen? Da gikk jeg rett og slett ut og kjøpte 4 nye frysere, for det trengte vi. 4, og dem er altså siste mote, og dem tar. Ja. Ja, helt proppfullt er det der nå. Det så nå er vi trygge for vinteren, ja. Som jeg sier til mannen min da. Ja. Han er mer beskjeden, han er mer beskjeden, han er det for han. Men han fikk en pen grå fritidsdress, den liker jeg veldig godt, for den er grei å vaske, det er bare slenger rett i maskinen, og så er det jo bare ta den opp og dryppe den rundt, den liker jeg. I ditt navn? I mitt navn, ja, alt er i mitt navn. Det er jo jeg som har fylt ut, jeg satt jo der, jeg hadde jo ikke, altså nå hadde jeg jo investert, det hadde jeg gjort denne gangen her. Du skjønner at jeg driver og strikker, ja, jeg er så gæren etter å strikke, for jeg gir altså mannen min alltid en kofte sånn til juletider og sånn, eller bursdager og sånn, så strikker jeg, har jeg sett disse her med elgene, sånn som flyr rundt. Ja, og dem er jeg ganske god på, altså. Så varierer jeg da, noen ganger så er det oransje elger, og noen ganger er det grønne, men det er alldeles nydelige. Og så er det dette mønstret, det kan være sånn at du kan bruke, det var litt avansert denne gangen her, og så bare tok jeg altså, og så krysset av etter mønstret altså. Akkurat. Og så ble det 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 ble. Og så ble det da fritidsdress i stedet for elgemønstret jakke. Å nei, den har nutta på den.